veldig bra. Ja, det synes jeg kommer til å passe, ellers hadde jeg reist meg opp og klemt litt. Outfit and free. Nu ska jag se något här. Välkommen till oss, Marcus och Martinus. Tusen tack. Tusen tack. Ja, men du, jag mötte Marcus och Martinus för väldigt många år sedan. Då huskar jag första gången jag mötte dere, så då dere till mig, inte si Martinius. Ja. Och efter det så har jag passat på det, men av en eller annan grund så hörs det ut som jag säger Martinius. Men välkommen. Du sa det sist gang. Ja, men nej! Han gjorde det, han gjorde det. Jeg var ikke der. La oss ikke bry oss om det, og heller fokusere på at dere på Spellemann 2017. Har dere det fint eller? Vi har det veldig bra. Fantastisk. Vi gleder oss til å gi prisen videre. Det blir spennende. Ja, Spellemann. The big one. Ja, for dere snakket av med den prisen i fjor. Ja, vi vant den i fjor, ja. Ja. Har dere forberedt talen dere på hva dere skal si eller noe sånt? Altså, ja. Litt. Litt? Ja. Ja. Vi må bare glede oss på å høre på hva som skjer. Det var kvart over at det startet til Spellemann. Ja. Men du, det ligger et headset til her. Vær så god. Det sånn er det når man lager live og direkte, vet du. Det er sånn, jeg skal skrive ikke mer. Men gutta, nå dere ute og turnerer. Ja. Nå spilte dere i Oslo Spektrum på torsdag og fredag. Og nå dere her. Jeg bare lurer på, dere slitne eller går det greit? Altså, det går veldig fint, spør du med. Jeg har det veldig, veldig bra. Hva med det, Markus? Du, jeg har det veldig bra. Vi koste oss veldig mye. Det liksom... litt ekstra det å ha konsert i Spektrum. Altså, du har en sånn annen følelse når du står der. Og det bare helt fantastisk, og spesielt når du ser så mange du kjenner. Du får liksom et ekstra sånn kick opp på scenen da, og litt ekstra energi, så det bare fantastisk. Takk for invitasjonen forresten, takk for den. Men det... Vi var jo... Oi, nei! Nå skal vi ikke fordele noe skyld nå. Men du, inviterte vi ikke det? Vi inviterte det. Jeg tror det i hvert fall. Det var du som ikke gadde kom. Vi var der. Vi var der. Ja, jeg kan si vi skrev ikke de invitasjonene. Det er sånn det er blitt. Det er sånn det er blitt. Men dere, dere sa at dere ser, kjente det alltid lurt på når man står på en så stor scene. Og dere har jo masse lys på dere også. Ja. Er det sånn at når dere står på scenen så bare, der hun, der han, vi kjenner igjen, eller er det sånn? Nei, vi fokuserer på sangen. Det er ikke så veldig lett, men vi vet hvor de vi kjenner sitter igjen, fordi vi har fått fortalt det før. Fordi vi ser ikke så veldig godt alle sammen som i publikum, det er ganske vanskelig. Men noen ganger, sånn som når vi har allsang og gir mikrofonen ut, så setter han lyset ut, og da kan vi endelig se hvem som i publikum. Og da kan vi se mot der de vi kjenner er da. Men da lurer jeg på, dere velger opp en jente på scenen også. Ja. Jeg tipper at det er veldig mange som ser på nå, som er fan av dere, som er på konsert med dere, som er sånn... Åh, jeg vil opp på scenen med gutta. Hvordan velger dere ut hun jenta? Det er Martinus som har gjort det. Jeg vet ikke, han bare tar en random. Jeg bare tar en random. Jeg peker bare på henne, og så er det sånn. Mange tror vi bare tar blondina, men det er jo kjempefeil. Vi tar brunetta, vi tar alle slags hårfarge. Ja. Ja, fordi det er sånn... De to siste vi har tatt nå, de har vært brunetta. Og det er til og med folk som har kommet på scenen som der. Can you still pick me? But I'm not blonde. I'm sorry. På First Kiss, og vi bare sånn, det har jo absolutt ingenting å si hvilken farge du har på håret. Ja. Så det, uansett hårfarge, så kan du komme på scenen. Ja, til og med Amir, du kunne komme på. Nydelig. Hun bare skal se litt lengre hår. Du, gutta, jeg må bare høre, fordi pappaen dere er alltid med dere, ja. Hele tiden. Og jeg må jo trekke frem antrekkene deres. Dere har også fått helt fantastisk fint antrekk. Tusen takk. Og jeg tenkte, Abel, kan du ta med deg kamera? Og så kan du bare vise pappaen sin jakke også, for det ser helt magisk ut. Hvem er det som har bestemt antrekket? Nei, vi har vært med litt sammen. Vi har hatt det på en fotosytt, og så likte vi det veldig godt. Se på antrekket. Har du noen dansebevegelser da? Har du noen dansebevegelser? Ja, jeg har jo en. Og ikke nå? Hva er det her? Very cool. Vi vet hvor sønnen har fått det fra. Veldig bra. Sport i pappa. Men han kan danse bedre. Han kan ta moonwalk. Kan han det? Ja, han kan det.
men han tør ikke. Det som der han sier bare til spesielle anledninger, så gjør jeg det. Okay. Men Spellemann jo spesielle anledninger. Ja, egentlig. Ja. Men, ja. Jeg vil, bare, jeg vil ikke slippe akkurat det forholdet dere har til pappaen deres. Fordi han med dere gjennom det meste også. Både på turnéer, hjemme, skal på intervjuer. Hvor mye har pappaen deres, det en teit spørsmål, hvor stor betydning har det hatt for karrieren deres? Han er egentlig alt sammen. Han betyr så mye. Det jo masse av dette vi ikke kunne ha gjort hvis det ikke hadde vært for han. Alt sammen han hjelper oss med når vi ute. Sånn som vi har vært, siden turnéen startet, så har vi slitt med feber, og vi har vært syk, influensa og alt sammen siden turnéen startet. Og vi har løgget i sengen. De har avlyst mange intervjuer, eller alle intervjuene som vi skulle ha hatt, spesielt når vi var i Sverige nesten. Og da var det liksom, pappa passet på oss, kjøpte det vi trengte, alt sammen. Så han er liksom, han er utrolig viktig å ha med, han hjelper oss, spesielt når vi trenger det mest, og absolutt hele tiden. Og så opp i alt det her, opp i alt kaoset, med turné, med skrikende fans, med intervjuer og alt det der, så har dere noe som også heter skole. Riktig. Først, hvordan går det? Jo, i dag så har vi gjort noen lekser faktisk. Hva gjorde dere da? Da gjorde vi matte, geometri og så videre. Hypotenuse og sånn. Konstruksjoner, og så har vi gjort, vi har gjort KRLE. Ja. Og det skjedde rett før spillet da? Ja, det gjorde det. Ja, det må jeg si altså. Altså, det sånn det å være ung og artist i Norge og i verden. Jo. Og hvem det som lærer for dere? Pappa. Pappa, ja, pappa. Han jo utdannet lærer, så han hjelper oss masse med det da. Det veldig bra. Nydelig. Men også det jo, hvordan, altså, jeg tenker når dere er på turné og alt det der, så skal man jo også rekke og ha skoletimer også. Får dere til, klarer dere å kombinere det, eller? Altså, vi klarer i hvert fall å ha gjort det så langt, så det, jeg fornøyd med det vi har gjort. Og så har vi jo vært borte på turné i over en måned nå, så vi gleder oss faktisk litt, nå sier litt, til å komme tilbake til skole. Det var veldig smart sagt. Ja, det var veldig bra sagt. Det blir fint å komme tilbake. Vi hadde jo ikke sett mamma og lillesøster på veldig lenge, men så møtte vi de heldigvis på bursdagen vår. Vi hadde jo nettopp bursdag. Gratulerer med dagen. Tusen takk, tusen takk. Og så, nå har de nettopp dratt da til Thailand, og så er de der i 4 uker, så nå ser vi ikke de på lenge igjen, som er veldig trist. Sånn er det å være artist i Norge, men det som skal sies er jo at disse to guttene har fått det til som bare det, altså. Absolutt. Altså, utsolgte konserter, kan dere nevne hvor dere har vært? Akkurat nå, vi har akkurat vært i hele Skandinavia nå, og nå skal vi videre. Vi skal til Slovenia, vi skal til Kroatia, vi skal til Hellas, Italia, mange forskjellige plasser. Vi skal til 14 forskjellige land på denne turnéen, så det blir veldig bra. Og dere ble akkurat feil. Hva kan dere språk? Jeg kan litt gresk, men jeg kan ikke lese gresk, liksom. Det er helt umulig. Hvilke land er det dere gleder dere mest til å dra til? Ja, det må være Italia, for vi har aldri vært i Italia, og så skal vi ha kortlærker, så det blir skikkelig kult. Og så gleder vi oss masse til Hellas, for der har vi vært før, og det er vi har utrolig bra fans der. Gutta, vi har overrasket. Jeg må si noe veldig fint til dere nå. Fordi dere gjør det jo veldig, veldig bra, ikke bare i Norge, internasjonalt også. Jeg håper, for dere kjenner også for Norge sin del, at dere kommer dere til enda flere land, ikke sant? Men nå må jeg bare si en ting. Dere skal altså få en liten pris fra MP3, fordi Markus og Martinus, dere hadde flest låter lista hos oss i løpet av 2017. Dere skal altså få denne fine prisen her. Dere kan vise den frem på TV. Jeg vet ikke hvor man kan... det kanskje der? Sånn? Der! Her det en liten pris. Vær så god. Tusen takk. Så vi er årets MP3-artist. For eksempel, hvis du kunne nevne min det da. Ja, årets MP3-artist! For eksempel der det er. Ja. Det tenker ingen andre her har vunnet. Det står jo det, så jeg tenkte, da er vi vel det. Det står jo det, altså. Og forresten, hva tenker du om... Dere har flest låter listet hos oss i 2017. Gratulerer! Ta med den prisen, og synes jeg dere skal bare kose dere så mye i kveld. Ja, jeg gleder meg. Vi har vel ikke noen annen budskap enn bare det? Ja, nå må vi... Nei, nå skal vi bare dra og øve litt på manus til vi skal på scenen og gi den videre, den store. Ja. Hvem tror du vinner da?
Altså, jeg tror en av mine favoritter, vi vet jo ikke det enda, men en av mine favoritter Astrid, og så kanskje Sigrid eller Walker, det mange, men jeg tror mest Astrid eller Sigrid. Ja, jeg tror også Astrid. Astrid har liksom gjort det så bra dette året, så jeg tror Astrid. Ja, for dere vet ikke hvem som, hvem som stikker av pris. Og jeg sier det her og nå, jeg sendte melding til Astrid, jeg fant det opp nå nettopp, 25. september, og sa til henne at jeg vet, og jeg tror at, eller jeg tror at du kom til å vinne årets spillemann. Og hun bare, ah, tusen takk og sånn der. Men jeg har sagt det 25. september. Og hvis det rett I kveld, da blir det så morsomt. Ja, da må du få en pris til, tenker jeg. Ja, da burde jeg få en pris. Ja. Før dere går, hvem av dere tippet at Manchester United skulle vinne I dag? United-fan, så klart jeg tippet United. Ah! Det var deilig. Går det bra? Jesse Messi! Hvorfor Martinus litt snurt nå? Nei, fordi United-Chelsea spilte I dag, og United, han Chelsea-fan. Også det som morsomt nå, når Chelsea røkker ned til femteplass, United holder seg oppe på andreplass, som sykt deilig over Liverpool, over alle de dårlige lagene, så det, det føles deilig. Ja. Det deilig å være tilbake på andreplass. Gutta, takk skal dere ha. Nå skal vi få inn noen nye gjester. Kos dere masse I kveld, da. Tusen takk, like så. Da skal nå. Vi... Jeg må bare vandre litt. Ja, du skal få lov å vandre så mye mens jeg tar og roter litt I kassa mi her, altså. Nå skal vi altså få...